Morkels alfabet av Stian Hole. Noen legger ord ut på jordet. Anna finner den første papirlappen tredd ned på et frosset halmstrå med 3 bokstaver. Hei! Neste dag ligger det en ny lapp på jordet. Løvsangerne har reist. Og dagen etter enda en. Tårnseilerne også. Anna snur lappen og skriver: Hvem er du? Da hun kommer hjem fra skolen, slukker hun lyset på rommet sitt og ser ut. Hun ser en skygge komme fra skogen og gå sakte over jordet. En gutt. Er det han som skriver lappene?